stiller dere der borte, gutter. Ja, så var det endelig oss to da, Egon Olsen. Og deg må jeg visst være litt ekstra forsiktig med. Jeg orker ikke se på. Kan jeg ta den på selv? Ja, det skulle vel ikke være noe i veien for det. De skal være på ryggen, ikke sant? På ryggen, ja. Stå der stille, gutter. Ikke noe mer. Hva er det? Hallo, hva er det? Hva pokker er det du driver med? Slutt opp med det der! Hallo! Hallo! Slipp meg løs her med en eneste gang! I lovens navn! Å, du er helt maks, Egon. Dette er det verste jeg har vært med på noen gang! Du har ikke noen lakkerisa. Nei, kutt ut! Ja, hva gjør vi nå? Stikker jeg så klart? Ja, men det er jo folk overalt, jo. Kom igjen. Hallo, hallo, gutter. Slutt i lovens... Dette her er ikke noe morsomt! Hørst da. Jeg må bare puste stille. Og en drap til, så er vi i sikkerhet. Hvor langt er det? Pappa sa at han syntes jeg var den beste esebakparten han hadde sett noen gang. Hva syns dere? Vel, jeg syns nok at forparten var morsommere. Fordi han kunne jo si oink, oink, og det likte vi veldig godt. Ja, det er vel ikke noen sak. Alle kan vel si oink, oink. Det er baklengen som teller, så dere de høysparkene mine. Kan jeg få spandere en brus på dere? Nei. Har de funnet fingeravtrykkene hans? Det kan man ikke akkurat si. Hva har de funnet da? Ingenting. Og det er ganske mye. Det beviser at skurken etter all sannsynlighet har brukt hansker. Er ikke snart fri bana? Ikke ennå. Vi blir nødt til å vente til alle har gått inn. Du var kjempegod som Maria. Du kunne garantert blitt skuespillerinne. Åh, det er sikkert bare noe du sier. Ikke tale om. Da du sang den sangen på slutten, var det akkurat som jeg kaldt ned over nakken på meg. Det var like før jeg nøs. Banna bein. Jeg ble veldig tørr i halsen av om at du snakket så høyt. Alle i salen kunne sikkert høre det. Vil du ha søt karamell? Hørte dere? Biffi prøver å lokke Valborg med karameller! Nei, men gi deg noe da, Kjell! Og du vet at man ikke kan lokke folk med karameller! Selvfølgelig vil jeg ikke ta imot, det er jo deg hun er vill etter! Er de veldig søte? Å ja, veldig. Jeg liker de søte. Ja, hva sier du nå? Hysj! Jeg vet ikke helt, men jeg tror hun sier at hun syns den er... søt. Deilig. Hva sier du nå? Ikke noe. Det høres mer ut som den kysser eller noe sånt. Men. Jeg er så trøtt at jeg blingser. Det må ha vært denne gassen som har dopet meg. Jeg tenkte nå som Kjell skal i fengsel, at du kanskje ville ha en ny kjæreste. Kommer Kjell i fengsel? Helt sikkert. Da kommer det til å bli sittende en god stund. Hvor lenge da, tror du? Så snart man kommer bak murene, så blir man som regel enda mer kriminell. Og da kommer han aldri ut. Jeg venter likevel. Selv om han aldri kommer ut? Det er kanskje litt lenge å vente, men jeg kan ikke forstå at Michelle er kriminell. Han som har så pene øyne. Det er som regel dem som er verst. Ok. Når jeg er tegn, så sniker vi oss ut herfra. Er dere klare? Kunne de vennligst fortelle meg hva de holder på med, hånd? Jeg foretar en arrestasjon, sjef. Ah, hvordan synes de selv at denne aksjonen forløper? Helt etter boka. Helt etter boka, ja vel.
Kunne de da tenke dem å ha en liten rapport om hvorfor de er lenket fast til et vannrør? Vel, det er kanskje litt vanskelig, men det var på en måte som om det kom rett imot meg, sjef. Mener de å insinuere at de midt under arrestasjonen ble angrepet av et vannrør? Ja, på en måte. Men jeg er i full gang med å gjenoppta forfølgelsen. Betyr det med andre ord at fuglene er fløyet? Ja, det gjør nok det. Ja, det kan umulig ha kommet for langt. Jeg skal be vaktmesteren låse alle utgangene. Så sett i gang hånd. Start letingen. Forstått. Forstått. Så dere Benny og Kjell da dere var på vei til skolen? Ja. Hva gjorde de? Snakket de? Men da må du snart være klar. Hysj, her må ikke høre at vi er her. Han kommer til å slå rundt til faren sin så fort vi er utover det. Er dere ledige i kveld? Nå er det klar, Banne. Kom igjen. Fy, vi har ikke tid til dette nå. Men... Ja, men nå, Kjell. Kom. Skjønner du ikke at vi har litt av tid? Valborg? Kjell? Valborg? Kjell? Hei. Hei. Jeg trodde du var i fengsel. Nei, og vi har ikke gjort noe gærent. Jeg lover, Valborg, du må tro meg. Alt er bare en feiltagelse. Er dere uskyldige? Helt uskyldige. Du ljuger ikke for meg nå. For det bare sier jeg deg, Kjell. Jeg kunne aldri lyve for deg. Se meg inn i øya og si det. Vi er helt uskyldige, og vi har ikke gjort noe gærent. Å, så glad jeg er for å høre det. Hallo der. Stå stille. I lovens navn. Hallo, stans. Pass deg for dem. De er livsfarlige kriminelle. Stans! I lovens navn. Stillingen er uavgjort. Verdensmesteren trenger bare en dobbelt streik for å ta seieren hjem. Stopp, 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 stopp! I lovens navn! Ja, hva i all verden er dette for en måte å komme brasen her på? Jeg var akkurat i hele Olsenbanden som jeg så kom løpende denne veien. Ikke tale om. Jeg har vært her hele tiden. Og ut kommer de heller ikke, for jeg har nemlig låst alle dørene. Aha. Så de er altså på skolen fremdeles. Det er liksom det jeg prøver å fortelle dem da. Men nå har jeg ikke tid til å prate med dem lenger, for så rekker jeg ikke bowlinga. Jeg bare holder et øye åpent her inne, så skal jeg konsentrere letingen ute i gangene. Ja da, ja da, jeg skal holde øynene åpne, ja. Men om et kvarter så går jeg, bare så du vet det. Hva gjør vi nå? Shhh! Hvor pokker ble det han, Harry? Jeg vet ikke. Men han kommer seg ikke ut av skoene han heller. Fortell mer da, Valborg. Hvordan var det å kysse? Jo, altså, jeg sto der bare. Og så kysset dere? Ikke med en gang. Jeg hadde øynene lukket, og så plutselig... Så plutselig kysset han meg. Bare sånn helt uten videre. Men hvordan føltes det? Det var omtrent som når du ligger på badestrandet. Det er litt sånn kaldt i lufta. Men plutselig glir skyene vekk, og sola kommer og varmer. Kanskje bare noen få sekunder. Men likevel, når det er blitt sånn helt varm i kroppen, og sola forsvinner igjen, og det blir kaldt igjen, da vet du akkurat hvor varm den var. Om du skjønner? Har du sett dem? Det kan ikke være andre steder. De må være her. Kom igjen, gutter. Vi må finne et annet sted.
Han... Har de sett noe til lømmeren? Det er ikke lødder og vås. Det er jo ingen her. Nei, dette går ikke lenger. Vi kan like den ikke opp. Nei, ikke enda. Om vi bare hadde greit å lage en avledningsmanøver. Men hva for noe? Er ikke du god til å bovle? Har de sjekket nøye der borte? Jeg kan jo se med et halvt øye at det ikke er noe der, sjef. Et halvt øyehånd, det holder ikke. Her må du bruke begge øynene. Hvert strå skal enneveres. Skjønner du? Hvert strå. Hei. Shh. Hei, Ari. Jeg lurer på hvor du har blitt den. Jeg sovna. Bra. Kom igjen, Benny. Om ikke de klarer å se døden i Hvitøyholm, går det virkelig eller uten å blonke, så kommer de aldri til å bli noen kriminalbetjent. Hjelp! Ja. Jeg er blitt blind! Hjelp! Holm! Holm! Hjelp! Få av meg hodet! Hatten dere, sjef! Hvem av dere kastet bowlingkula mi? Jeg vil vite det nå. Hvem kastet den? Ingen av oss. De har blitt riper i den. Jeg må lakke den på nytt. Vet dere hva det betyr? Jeg kommer ikke til å kunne spille bowling i kveld, og ikke på en hel uke. Åh. Jeg er forbanna og bitter. Bitter og forbanna. Hvis det ikke var vaktmesteren, og heller ikke vi, som kastet den kulen, så kan det bare være en mulighet. Ja, nettopp. At Olsenbanden er her fremdeles. Så, Holm. Her er det jeg som trekker konklusjonen. Og hva er deres konklusjon? Konklusjon, Holm. Det er det som kommer ut av den andre enden når alle trådene er samlet. Og hva er det som kommer ut av den andre enden deres nå? At Olsenbanden må være her fremdeles. Hold øynene åpne, Holm. Så ikke Olsenmannen forsvinner rett foran nesene våre. Hva som har skjedd nå, da? Olsenmannen er på frifot igjen. Ja, også. Konvolutten også er borte. Konvolutten? Med alle adressene? Og du tror at Egon Olsen har fått tak i den? Så ikke bare sitte her da, mann! Gjør noe! Er du klar over hva som skjer hvis politiet får tak i den konvolutten? Det vil ikke være så bra, nei. Ikke så bra! Jeg skal si deg, det vil være katastrofe! Både ditt og mitt navn står i de papirene. Hva gjør vi da? Vi må finne Olsenbanden før politiet gjør det. Ja, nå har vi finkjemmet hver krik og krok her uten å finne dem, Holm. Vet de hva det betyr? At vi kan ta en kaffepause, sjef. Ja, det kan de ha rett i, men vet de hvorfor? Fordi vi er glad i kaffe. Nei, Holm. Fordi Olsenbanden har sklidd ut av hendene våre, Holm. Nå, har dere funnet dem? Nei, dessverre. Men vi vet at Olsenbanden har vært her for et lite øyeblikk siden. Jaha, og så? Og så bare forsvant de. Vel, til det er det bare en ting å si. De har å gi meg beskjed så snart de har... Noe å gi beskjed om. Nå er jeg ferdig, og nå tar jeg kvelden. Kunne de? Tror de at? Det er meget mulig. Kom, Holm!
I lovens navn, tøm innholdet på alle disse sekkene her. Det kan dere ikke mene. Jo, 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 hver eneste sekk må sjekkes. Hold! Var alle disse sekkene her fylt helt opp? Ja. Sett den sekken tilbake, Holm. I hele min lange karriere som politimann har jeg aldri sett maken til durkdreven flukt.